Diagen, og da får Benjamin Eriksen problemer inn i første sving. Får Martin Diagen på innsida av seg. Braker sammen, Benjamin Eriksen klarer å hente sin igjen. Det er Martin Diagen, Benjamin Eriksen, og så er det veldig tett mellom Olsson og Bjerknes og Rønne. Olsson opp på trea nå, men de kommer ned mot alternativsporet. Ja, Martin Nygaard hadde problemer med døren der også, det han slåss med Benjamin Eriksen. Ja, det klarer Roina ned døren sin, og her ligger på andre plass, da har med seg Hengste Klar også. Jager så Martin Nygaard, han jager, jager, så er det blitt lite grann etter ned til Olsson og Bjerknes. Så går Martin Nyhagen langt ut for å hente fart inn i svingen på Benjamin Eriksen. Man klarer ikke å komme helt innpå. Den kommer opp over grusturen. Mens disse to fighter, så ligger Olsson bak der og lurer. Kommer ned mot alternativsvingen. Martin Nyhagen velger å gå inn i alternativen. Olsson gjør det ikke og kommer til å passere Martin Nyhagen. Andreas Olsson opp. Nå kommer det hyggelig. Jeg får lov anledning til å roppe opp damene. Han vil med hit nummer 28. Første dame gitt av navnet. Og vi er med følgende. Nummer 315, 310, 312, 317 og 305. Dette er muligheten dere har gjettet til å vise gubbene hvordan det virkelig berører oss. Han og Olsson og Martin Nyhagen har vært der, og Martin Nyhagen går på innsida av Olsson, kommer til å hindre Olsson litt inn i alternativen. Olsson hindrer heller Nyhagen. Benjamin Eriksen kommer til å gå foran Martin Nyhagen. Martin Nyhagen ut på han, Olsson på treaplass nå.